Østerrike er nummer to når vi nå skal ha Andrej Štekava, og han hadde jo en litt grann tung opplevelse I lagkonkurransen sist helg på hjemmebane. Fikk det ikke til I andre hoppet og gjorde at Polen Nei. Ikke vant. Jeg tror, de hadde jo tror det var blytung I den opplevelsen der, å ligge så an til seier og så bommer skikkelig andre gang. Hadde et godt hopp I første omgang da, var foran til her. Det ser jo meget bra ut med høyden. Ja, da. Ja, se på dette. Han må jo nesten trekke seg litt der, for han går høyt og han går langt. Og dette et meget solid hopp på rundt 130 meter, 129. Ja, det et meget solid hopp. Kjempehøyde, som du sier, Ingrid, nedover I anlegget. Det ser nesten ut som han måtte slå litt armene ut her. Og bremse og hoppe litt, tror nesten det skal gå litt for langt. Det gjør det jo ikke, så jeg tror nok han taper litt grann et par meter her på at han litt, ja, vet ikke om jeg skal si feig, men usikker, kanskje, I det han skal gå inn for landing. Har nok ikke så mange hopp I denne bakken heller, og kjenner den ikke så godt. 129 meter for 18,5, 18,5, 18 som tellende stilkarakterer, og Polen leder lagkonkurransen 3,5 poeng foran Slovenia. Og da, mine damer og herrer, det Daniel André Tande.